Hei sånn, dette her Speider, og velkommen til første episode av En røyk, en spillanmeldelse. I dag har jeg tenkt å prate om Mass Effect 2. Jeg skal prøve å snakke om fem punkter. 1. Historie. 2. Grafikk. 3. Gameplay. 4. Helt andre ting. Og 5. Totalt. Bilde, eller totalt inntrykk. Så først, grafikk. Jeg da på jernbanestasjon, Drammen jernbanestasjon, det derfor du hører tog I bakgrunnen. Anyways, må starte med historien til Mass Effect 2. Mass Effect 2 da oppfølgeren til Mass Effect 1, spillet der du som Commander Shepard skulle prøve å redde menneskeheten og en del andre romvesener fra en stor trussel I universet. I Mass Effect 1 så fant du ut at det en rase med en blanding av organiske og teknologiske vesener som heter Reavers. De farter rundt I verdensrommet cirka en gang hvert 500 000 år, og så sluker de seg tilnærmet alt liv, spiser seg gode mette, og så farter de av gårde til et mørkt sted I universet og sover I 500 000 år. Sånn at universet kan på en måte bygge seg opp igjen, og nye avanserte raser kan hoppe fram, få store folketall, sånn at Reavers kan komme tilbake og spise seg gode og mette. Nå det selvfølgelig tida inne for å møte på flere Reavers, eller at de skal komme og spise seg mette, og du det absolutt eneste som kan stå mellom Reavers og resten av universet. Mass Effect 1 slutta med at du faktisk... gjorde kål på, hvis du var flink, en stor Reaver som het Sovereign, og derav var det fryd og gammen. Toeren fortsetter der eneren slapp, avhengig av om du har spilt eneren eller ikke, så det en del ting som påvirker historien I toeren. Hvis du ikke har spilt eneren I det hele tatt, så blir det antatt at når den store Reaveren Sovereign angrep noe som heter The Citadel, der hvor det galaktiske rådet sitter, så klarte du ikke å redde dem. Det faktisk mulig å redde dem hvis du spiller eneren, og det vil gå videre I toeren. Men mer om det senere. Men som sagt, det kommer til å være Reavers som har lyst til å angripe det universale, eller universelle galaktiske rådet. Det her skal du selvfølgelig stoppe. I tillegg til at du finner ut en del... snodige ting om bakgrunnen til Reavers og bli kjent med, som I mange andre BioWare-spill, en haug med koselige karakterer. Historien I Mass Effect 2 veldig, veldig fortalt. Ikke bare det koselige filmsekvenser, men filmsekvensene mer interaktive enn I de fleste andre sånne type spill. Du har et system som heter Renegade/Paragon, og det good guy, bad guy valg som du får I løpet av historien. Du kan for eksempel se en kort scene som foregår rundt karakteren din, hvor det blinker på skjermen en englevinge eller et rødt symbol. En englevinge selvfølgelig en god handling, og et rødt symbol selvfølgelig en ond eller en litt hardere handling. Og hvis du trykker på knappen som passer til, så vil du gjøre noe som har en påvirkning for det som skjer akkurat der og da. Men det som litt spesielt med akkurat Renegade/Paragon-systemet, at du ikke må gjøre noe som helst. Det helt opp til deg om du har lyst til å opptre spesielt snill, spesielt slemt eller noe midt imellom. Og det gjør veldig mye med storyen I Mass Effect. En annen ting med storyen I Mass Effect og hvordan den presentert, måter samtaler foregår på. Imens samtaler foregår, så får du små valg nederst på skjermen, som viser til meningen med det du har lyst til å si. Så før den andre personen ferdig med å prate, har du muligheten til å velge det du har lyst til å frembringe, som for eksempel «shut up». Karakteren din kommer da ikke bare til å si shut up, men kommer til å komme med en lengre tirade og kanskje ta tak I noen og smelle den ned I en bardisk og lignende. Men
du velger hva betydningen av det du sier og så blir det like overraskende for deg som for alle andre som ser på akkurat da hva som faktisk skjer. Så det en blanding av å se på en samtale mellom to karakterer og faktisk ha mulighet til å styre samtalen sånn som den skjer. En annen ting med dialog som har mye å si for storyen i Mass Effect også at i stedet for at karakterer bare står stille og kanskje bruker et lite utvalgt ansiktsuttrykk for å vise at de sinte eller annet, så samtaler regissert som i en film. Hvis du velger å gå inn på et spesielt emne, så kanskje karakterene begynner å flytte litt på seg og går til et spesielt sted i romskipet eller en annen del av rommet. Eller noen setter seg for å invitere deg til å sette seg ved siden av dem, og sånne ting. Det teknisk sett veldig små ting for den som ser på, den som spiller, men det gjør en veldig, veldig stor forskjell i forhold til det å faktisk stå rett opp og ned og ha en samtale med noen. Og da, som i Mass Effect 2, at det mer dynamisk. Så akkurat storymessig og innvirkningen det har storymessig veldig, veldig bra. Det også en del klassiske elementer. Og selvfølgelig rare overraskelser kastet inn rundt omkring. Men overall så vil jeg si at storyen, måten den presentert på i Mass Effect 2, nudelig. Det fletter også over inn til tema nummer 2, nemlig grafikken. Grafikken veldig pen. Den kunne absolutt vært bedre. Men fordi det ikke fokus på full fotorealisme i Mass Effect 2, så har de som har laget spillet hatt mulighet til å lage veldig, veldig... Tog til Oslo og Lillehammer via Gardermoen, vil han med 5 minutter komme på spor 1. Fordi de har valgt å ikke ha fullt fokus på fotorealisme, så har de som har laget Mass Effect 2 hatt muligheten til å lage større variasjoner når det gjelder ting som textures og modeller og lignende. Så de forskjellige miljøene du utforsker veldig forskjellige fra hverandre. Og det har også, og det bringer oss over på gameplay, hvor utviklerne har brukt forskjellige miljøer for å skape forskjellige typer spill. For eksempel, du kan besøke en planet hvor stjerna eller sola til den planeten sender ut en uhorvelig farlig mengde stråling. Sånn at du må bruke miljøet, det vil si skygger av store objekter, til å ferdes i. Fordi når du holder deg i sola, så vil strålingen fra den nærmeste stjerna ta vekk skjoldet som karakteren din bruker i kamp. Kamp også en veldig, veldig stor del av Mass Effect 2. Du skyter veldig mange ting. Jeg liker å spille som soldier, det vil si at jeg har tilgang på alle mulige våpen. Men om du ikke liker å sprenge alt, eller snipe alt, du kan fokusere... Du kan fokusere på ting som sniping, du kan fokusere på ting som heavy weapons, men du kan også fokusere på litt mer esoteriske ting. Muligheten til å teleportere bort til en fiende og slå inn i han eller henne, muligheten til å løfte karakterer opp og slenge dem ned i bakken og sånne ting. Selve kontrollen bra. Den kunne vært bedre, den kunne vært mer responsiv. Du kan gå inn i cover, som i de fleste skytespill nå om dagen, som foregår i tredje person. Og akkurat coverfunksjonen må man vende seg til, siden den ikke alltid like vennlig. Da jeg over på gameplay, over på andre ting. Andre ting som også har en del med gameplay og story å gjøre for den saks skyld. Mass Effect 2 har en definitiv begynnelse, en definitiv midtdel og en definitiv slutt, men alt innenfor strukturen som storyen bygd opp i, kan du påvirke. Hvis du ute etter et spill som lar deg ta mer... større valg enn for eksempel Fable 3, så Mass Effect absolutt noe for deg.
rent generelt så Mass Effect 2 et fryktelig bra spill. Jeg ville absolutt gitt det en nier av 10 mulige poeng. 10 oppnåelig, men det bitte, bitte små ting, som for eksempel når det gjelder kontrollsystemet, som kunne vært pusset på. Utforsking, mulighet til å farte rundt til alle mulige planeter, mulighetene for at alle karakterer du får med deg, inkludert Shepard, karakteren du styrer, kan dø, og det en del av storyen. Slutten på spillet kan faktisk ende med at din karakter dør, og når Mass Effect 3 kommer, da i november 2011, så kan du bruke savegamet ditt fra Mass Effect 2. Hvis karakteren din ender opp med å dø, så får du selvfølgelig ikke brukt Shepard, men må lage en helt ny karakter. Men hvis karakteren din og crew ditt overlever, så kommer det til å ha mye å si for treeren. Demo tilgjengelig nå på både Xbox 360, PlayStation 3 og PC, og jeg anbefaler veldig mye å prøve det ut. Dette var en røyk, en spillanmeldelse. Spider signing out.